θεωρείτε κάπου ξέρετε ρε καλά. Α, κάσα ρε. Κάσα ρε. Πώς τέχει, μα αφού και με εκείνη την πύλη. Τι κόμμα είναι άλλη πύλη. Ναι, ναι, με σκάφτε και με, είναι βέβαια και πώς θα τσάπνε. Κάσα αυτό. Γιατί εσύ μου φωτρόγλει τρύνε, γιατί μου τη γιάννα, που σκάφτε ήδη. Κατρύλο, ναι. Τρύλο, ναι. Πρίγατε πολύ, αλλά. Μα. Du er en forbannende hestegulk. Hva er du? Hva driver du å kalle meg ord også nå? Ja, kall meg ord. Jeg liker aldri deg. Aldri likt trynne på deg. Ja, hva har jeg gjort det da? Jeg spør deg. Du er en fordragelig type. Yes. Du kjører deg fort gjennom her. Fort? Du er en jævla. Det er som om du kjørte fra Holjemsveien i internet. Her er det 30 ganske. Ja, jeg har aldri kjørt på 30. Du er en arrogant jævel, det er ikke noen kan se om deg. Hva har jeg gjort da? Arrogant. Du kan bare fastkontroll her, jeg kjører aldri over 30 her. Er du døv, eller? Hva tror du best om jeg tenkte noen hjertene da? Og du kom her og lydløs og greier. Jeg var i full musikk. Full musikk? Nettopp, hva hører du meg? Jeg har hatt jo hva eneste jævla gang du kjører forbi, så er det full musikk, hva? Ja, du må jo høre meg. Folk klager først at jeg har elbil, ikke lager lyd, og så når jeg har musikk på, så klager jeg for at det er lyd. Må vi bestemme dere? Bestemme dere? Fine bolle! Ja, jeg snakker ordentlig. Jeg skulle slete deg ned på murot. Banker det så jævlig. Hva er det da? Nei, det er... Hvis du ikke satt meg ned, jeg lover at du setter på en bom der nede med knapper, så du aldri får deg gjøre noe. Får du gå? Jeg kjører alltid under 30. Har fastkontroll, har du? Altid under 30, men i din ufordragelige, ekle fyr. Har fastkontroll, vet du hva? Jeg vet ikke, har fastkontroll. Jeg har ikke rolle under 30 her. Dette blir for dumt. Helvete. De slo til bilen. Det der er faen med trakassering. Ja. Vet du hva?